Ja, tro det eller nei, vi skriver desember 2006, og vi befinner oss på nye Sandefjord stadion. Bak meg her så reiser tribunene seg I all sin prakt, og vi ser fram til åpningen om et drøyt halvt år. Vi har tatt en liten pause I julestria, og vi det selvfølgelig fotballmagasinet som tilbake igjen på en liten gjestevisitt. Vi skal ta en liten tilbakeblikk på sesongen 2006, for det var mange som hadde mye å mene om Sandefjords sjanser I årets eliteserie. Hvis Sandefjord nå greier å etablere seg, så kommer dette til å bli svært I fremtiden, når jeg også nå forstår at det kommer et nytt stadion, så dette veldig spennende. Sandefjord har til og med fått hegemoni nå på Vestfold og Vestfotballen. Før var det veldig mange lag, og nå jeg alene, og denne sjansen bør de ta og benytte denne anledningen til å bli det etablerte laget I Vestfold. De har jobbet godt, de har skapt seg en fysisk god plattform, De har en tydelig spillestil, og vi skal jo ha start friskt I minne fra I fjor, hvor alle dømte dem ned nummer hjem, og hvor de gjorde en bra sesong. Jeg tror ikke det går så langt for Sandefjord, men det viser at muligheten til enhver tid til stede for å etablere seg. Så vet jeg jo også det, at det jo ikke mange dager siden at de slo Bodø-Glimt. Og det klart, og I tillegg har hentet Fredrik Kjølner fra Bodø-Glimt. Så har jeg et litt sånn forhold at jeg egentlig ønsket dem nord og ned når de holdt med. Altså. Der det glimrende mot Nanskog, nå har muligheten, og Bugge Pettersen står og redder glimrende. For et keeperspill av Bugge Pettersen, som vinner, nå har Paul Gunnarsson, nei, Espen Bugge Pettersen igjen. Og I dette øyeblikk kan vi bekrefte 0-0 her I serieåpningen på Nattrø stadion. Får jeg chancen, så skal jeg nok komme med frem. Nå får Sandefjord holde på mye, og så kommer det en vakker detalj. Oi, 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 oi! Stolpeskudd! 20 minutter spilt av andre omgang. Og så Johannesen igjen, og Tegstrøm. På volley! Åh, oh, for en stor mulighet! Skudd! Godt skudd! Og ingen scoring I luften for Sandefjord. Kan han komme nå? Åh, oh, det gjør han ikke! Åh! Oh. Nei, altså, feilbordet jeg egentlig litt bare først. Det gjør backen også nå. Og han tror at ingen av oss når han. Men så oppfatter jeg situasjonen før han. Så klarer jeg å brøste han tilbake inn I banen og da... Da var det bare til å sette frem høyrefoten. Gullfoten. Og så Tegstrøm alene igjennom, har på seg Rambekk og utfordrer Fredriksson. Tegstrøm gjør 2-0 til Sandefjord! Så det var en deilig seier.
Drøye 4000 mennesker hadde funnet veien til Storstadion for å se Sandefjord møte Molde sist søndag. Og kampen var bare 8 minutter gammel da Mikael Andersson stusser ballen med hodet, Samuel Isaksson setter inn femtegiret, og med ett touch setter han ballen utakbart I mål. Det står 1-0 til de blå. Hurtigtoget Brian Waltrip løper fra bekken på venstresiden, passning til Fredrik Thorsen, og på en touch serverer han Erik Melde ballen på et fat, og Sandefjord går til pause med en fortjent 2-1-ledelse. Etter 50 minutter spill det klart for 3-1. Tommy Knarvik med corner fra venstre, og vips, direkte I mål. Ole Tobiasen vil gjerne ha målet, men den gang ei. Reprisen viser at Tommy Knarvik målskårer. 4-1 kom på en flott prestasjon av Samuel Isaksen. Ballen helt ned til dørlinja, og Fredrik Thorsen bruker Cruyff-metoden, og så Fredrik på skåresista I årets tippeliga. Det som kunne blitt årets mål I tippeligaen, en ekte bicicletas fra unge Mjelde, blir for noen uforståelig avblåst av en ivrig dommer Edvardsen. Unge herr Madsen, med 73 minutters tippeligaerfaring denne praktfulle julisøndagen, får æren å avslutte festen. En lang tå, et langt bein og en lang mann fastsetter sluttresultatet til 5-2, og den samme herr Madsen forlater banen, klar for tre sting I panna og med et smil om munnen. Hva dere gjør annerledes I dag I forhold til for eksempel mot Vålerenga? Altså, du ser jo det. Hver gang Molde har ballen så har vi minst en I press og en like bak. Og tredje mann kommer rett etter der, så det ikke så lett å komme fremover. Jeg kjempefornøyd med resultatet, men vi prøver jo liksom å ha litt prosess rundt det også. Og det, vi var ikke gode på Ullevål, vi visste veldig godt selv hva vi hadde sviktet på. Det har vi jobbet med, og det skjer mest her oppe. Og når gutta da går ut og gir jern igjen I dag, så virker det som da på en måte alle har tatt det signalet og vil gjøre noe annet og lykkes med det. Det veldig stolt av. Nei, vi var veldig gode I dag, så... Spiller satt. Vi tør å spille fotball, og da vinner vi det. Så Voldtrip ned ut på høyre igjen. Ligger inn! Der Tegstrøm! Ja, hvem andre enn Tegstrøm? Sitt 7. mål for sesongen. Og det Brian Voldtrip som legger inn flott til Tegstrøm, som der han skal være. Det 1-0 til Sandefjord på Storstadion. Kamsei Knarvik, som på skuddhold. Har lyst til å skyte, og gjør det! I mål! Fantastisk skudd fra Tommy Knarvik! Går på 3 minutter, 2 skåringer! Viser at han har et flott venstrebein også, Tommy Knarvik! Hjemmepublikummet koser seg I solen på Storstadion. Og det ikke bare solen som varmer, Andreas Tegstrøm fortsetter sitt gnistrende spill. Gjennom til Tegstrøm. Så en tunnel, og skyter I mål! Fantastisk prestasjon av Tegstrøm, som skårer sitt andre mål for dagen. Og sitt 8. mål for sesongen. Var det spikeren I kista? 3-1 på Storstadion I Sandefjord. Hjertelig velkommen til ukens innslag fra FI og Jaffa. I dag befinner vi oss I solfylte Sandefjord, og vi har tatt en prat med Sandefjord fotballs eminente midtbanespiller, Tommy Knarvik. Ja, Tommy, dette klima som du vant til. Men her I Sandefjord vi vant til litt mer solfylte dager. Hvordan synes du overgangen har vært? Nei, det har vært veldig bra. Jeg gleder meg til en varm og fin sommer der, forhåpentligvis som går på noen strender. Ja, for her I Sandefjord, når det fint vær, så drar vi for eksempel på Tangen. Ja, det ser bra ut. En god start. Eller Vøra. Her var jo enda bedre, så her gleder vi I hvert fall til liga. Det var det vi hadde for denne gang, men vi kommer tilbake med de heteste oppdateringene.
Selvik har skåret på en straffe tidligere I sesongen. Og gjør det igjen der! Gjør det igjen der, der av sine egne man skal ha det! Og eksilbergenserne nøyer seg ikke med det. Erik Mjelde. Den vidunderlig! Den vidunderlig, Erik Mjelde! To bergensere har skåret mot Brann på Brannstadion! Det 2-3, og det kamp igjen! Og det stopper ikke der. Sandefjord solide på dødballer. Der de har skåret målet så langt! Og så skårer de igjen! De skårer igjen! Fantastisk slått av Knarvik! Vegard Madsen den som skårer. My name is Adriano. I come from Brazil and I'm very happy to be in Sandefjord. So let's work hard and get a good position in the league. Adriano Munoz skyter! Fantastisk mål av Adriano Munoz! Og hvilken måte å score sitt første mål på I tippeligaen! Ai, ai, ai! Mathias Asper sjanseløs på skuddet fra Adriano Munoz. Ser at Mathias Asper står langt ute. Kanskje årets mål på Storstadion I Sandefjord. Adriano og Tegstrøm herjer med vikingforsvaret. Og så det blå straffe for Tegstrøm og Sandefjord. Og det Munoz som drar det hele I gang. Tommy Knarvik mot Mathias Asper. Og Tommy Knarvik skårer sikkert. Tommy Knarviks sjette mål for sesongen. Og nå skal Viking få det vanskelig. Adriano med en av sesongens vakreste skåringer I første omgang. Spisskollega Andreas Tegstrøm med nok et bidrag til konkurransen. Årets mål I det 77. Minutt. Så det Tegstrøm som stjeler ballen. En mot en. Setter fart. Flott av Tegstrøm som kan score sitt niende for sesongen. Og hvilken scoring fra Andreas Tegstrøm. Gå gjennom hele forsvaret. Lurer alle vikingspillerne. Og dette var vel spikeren I kista kanskje for Viking. Du får en prestasjon fra svensken Andreas Tegstrøm. Knarvik, rett I mål. Så det Mjelde, legger opp på venstre. Og så det helt åpen! Og så det scoring for Sandefjord! Samuel Isaksen på løp nå. Kommer ballen 45. Godt taklet. Tegstrøm. Får du vente opp. Smart passning mot Kristoffersen som alene! Det skal da være scoring! Og det det! Det 2-1 for Sandefjord! Og det Fredrik Thorsen som siste mann på ballen. Ser det her, det jo fantastisk smart av Andreas Tegstrøm. Men det Sandefjord som best I Molde. Adriano med avgjørelsen I det 82. Minutt. Mjelde, Adriano Munoz, du har sjansen! Kan du score? Ja da! Adriano Munoz! Brasiliansk magi på Aker stadion. Hans andre... Vi blå! Stemningen gikk rett til himmels da Sandefjords stolte krigere med Tor Todesen I spissen ankom Torp flyplass klokken 22.45 I går kveld. Målet var nådd. Sandefjord skulle overraske I årets tippeliga, og det har de til gangs gjort.
God kveld, velkommen til Lerkendal til den andre semifinalen I årets norske fotballmesterskap. Rosenborg har besøk av Sandefjord. Vinneren møter Fredrikstad på Ullevål 12. november. Skal vi dømme ut fra publikumsinteressen, så det kanskje fare for at Rosenborg-spillerne tar litt lett på dette. Og han kreativ, og dette bra! 1-0! Andreas Tegstrøm! Sånn det 2-0 til Sandefjord! Har du sett på maken? Hvilken fotball og hvilken fotballkamp! Kipper den inn, og han der igjen, Zanetti! Han redder det på ny, og på ny! Zanetti igjennom nok en gang, og det 3-0! Nå Zanetti, det jo nesten ikke til å tro! Det Zanetti som står der nok en gang, ikke til å tro det vi ser her. Der så Zanetti. Og den bra, målet blir liggende, det 4-0! Det 4-0! Det blir lurt her av Tegstrøm, og leder med keeper, legger nydelig ut! Fredrik Thorsen lykkes endelig! Sandefjord har svar 5-2! Olav Zanetti omgangens store profil! Jeg tror Olav Zanetti har sett seg et stort mål, og det å spille cupfinale på Ullevål. Dette jo tredje semifinalen jeg spiller, og det helt super å endelig komme til Ullevål. Dette drøm, og dette herlig. Hjemme I Sandefjord venter til tross for finaletappet kanskje inn på 2000 mennesker som rett og slett lar finaletappet være finaletapp og hyller sine helter for en fantastisk sesong. Vi gleder oss allerede til 2007. Han lova å overraske I sesongen 2006 og Tor Todesen... Ble det noe sånn som du hadde tenkt deg den sesongen som nå akkurat over? Ja, det ble vel så bra som vi håpet på, sånn I sum, så vi fornøyd med det. Du, hvis du skulle se tilbake på hva var de største øyeblikkene for deg, nå tenker jeg selvfølgelig ikke bare på at dere greide dere, men de største øyeblikkene I løpet av sesongen? Det var et vanskelig spørsmål, spesielt når ikke du spør meg på forhånd, så jeg får tid til å tenke meg om. Det mange egentlig, og mange flere bra opplevelser enn mindre bra, så litt vanskelig å plukke ut sånn på stående fot, men det klart som borteseieren mot Lillestrøm på det tidspunktet den kom, det var utrolig viktig for oss, for da var det duka for å vise folk at vi virkelig hadde tenkt til å være med, og det gjorde vi, så det en av de tingene som faller meg inn, men ellers så det, som jeg sa, mange flere positive enn mindre positive opplevelser. Du, en ting som har slått oss som følger laget tett at du var den eneste som beholdt roen hele tiden og begynte å bli snakket om tabellplassering og sånne ting. Hvorfor du så kaldt, Tor? Akkurat når det gjelder det der, så det går litt på erfaring, altså, for jeg har vært med såpass lenge nå at jeg har kanskje gjort den feilen før, da, og trodd og håpet mer enn noe visst, og da viser det seg at det dumt. Sånn at... Det faktisk helt avgjørende I toppidrett, at du har evnen til å se tre passninger fremover og ikke kommitter deg til noe som viser seg etter å være helt feil, for å si det sånn.
Du, nå en uke eller en snau uke til jul, og hvordan, når starter treningen opp igjen? 3. januar vi i gang, og da skal vi kjøre knallhardt. Du, en liten sånn oppmuntring til Sandefjord befolkningen, og da på tampen, det noe du har lyst til å si til deg? Nei, da får jeg ønske dem hjertelig god jul, og velkommen igjen neste år. Håper alle dere som har vært med i år, og enda noen til, kommer til å følge oss i 2007.